Ja, det gikk ikke sånn som vi håpet på. Vi tappte hjemme mot Ullkisa om å spille første kvalifiseringskamp om en plass I Eliteserien på bortebane. Hva tenker du nå? Nei, vi burde ha vunnet den kampen her. Når vi kjører over det I første omgang, de har nesten knept ned ballen I første omgang, og bør punktere kampen I første omgang. Det burde ha gjort. Når vi ikke klarer det, så har vi jo Strømsgodset-kampen, den tøffe kampen I beina, og utover andre omgang så merker vi at det begynner å bli tyngre og tyngre. Så det smelter det. Følte du at vi fortsatt var litt i skyene etter cuptriumfen mot Godset? Altså, det kan hende at noen av spillere var det, men vi måtte jo få det vekk. For at, jeg skjønner at det litt vanskelig å få det vekk, men vi skulle vært mer full fokus på den kampen her. Og jeg bare regner med at alle var det, men det vel, når ikke beina sliten og ikke med, så det vanskelig å få med. Vi ledet jo 1-0 til pause, det gjorde vi også mot Levanger. Fikk vi litt Levanger-déjà vu utover I omgangen? Det kan du godt si. Jeg synes altså det litt den planleggingen av det at vi spiller torsdag søndag. Det de fleste lagene, de andre lagene gjør jo ikke det. De spiller onsdag søndag, så vi får jo mindre tid til å restere, og det tar jo på. Det det vi har tatt kvalikplassen på, eller fjerdeplassen på I år, føler jeg. Hva mener du da har å si å spille på bortebane I første kvalifiseringskamp I stedet for her hjemme på Hjemslund? Nei, jeg tror ikke det skal ikke være så mye å si. Vi tappte jo mot Sandøsulf hjemme, og så slo vi eller spilte vi Jovert borte, som burde ha vinner, kanskje. Så det tror jeg ikke jeg har så mye å si, men selvsagt for hjemmepublikum, for oss, altså for den støtten litt mer, så hjelper jo det litt, det gjør det. Men sånn spillemessig så tror jeg vi tar dem på, tar dem I Sandnes. Sett under ett I år, en bra sesong, selv om det ender litt kjedelig I dag. Ja, det det. Vi har vært en fantastisk sesong, det har vi. Det en nyoppbygget lag og spiller cupfinale pluss kvalik til tippeliga. Så vi har jo prestert over det forventet, det har vi. Men det visste jo vi før sesongen, og det har vi etter. Men vi spillere hadde internt et mål på at vi skulle klare kvalik I år. Så fikk vi cupen som bonus, så det helt fantastisk. Men før cupfinale så skal vi nå klare oss å falle ned på jorda og kjempe hardt for oss å vinne første kvalifiseringskamp borte mot Sandnesulf. Ja, det må vi. Nå jo cupen historisk, det historie, så vi må vente til 7. november for å tenke på det. Så vi skal jo ha full fokus på kvaliken for å få en fantastisk sesong, så må vi jo vinne de kvalikampene og rykke opp I år.